لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kjære brødre, søstre og alle andre ser på. I dag så er det med meg, Subhan. Og meg, Mamun. Og meg, Wahab. Ja, så vi har med en ny gjest til dere. Og vi håper dere likte forrige gjestene vi har hatt med, så vi har med en til i dag. Så Wahab, kan du begynne å starte med å introdusere deg? Nei, bismillah, det er dere som valgte at jeg var interessant nok, så skal jeg fortelle kanskje litt da. Så jeg er født og oppvokst her i Norge, så jeg bor på et sted skoger som er hverken landet eller byen. Så oppvokst som norsk-pakistaner da, her i Norge. Så. Og hørte du han sa at vi synes han var nok interessant nok, men det er ikke det om interessant da, Wahab. Det er jo at hver person har sin egen historie, en egen livshistorie, så vi ville høre din. Og du snakket som, vi har snakket med deg før, og du snakket om Dawa, og at du er veldig tilknyttet til mosker og islam. Kan du bare starte med å fortelle litt om det? Nei, det begynner som egentlig en ungdom her i et land som ikke har muslimer i majoritet, i et vesternland. Så det er å vokse opp da med, på skolen, som er, man bruker mesteparten av dagen sin, tida si, og så har man liksom minimum til da sin ekte identitet som er muslim. For det er der du er før du er pakistaner, nordmann, hva enn du skulle være. Så du kan si at på videregående så møter man naturligvis litt sånn tanker, at man begynner å tenke hva er som er viktig i livet. Hvorfor er jeg her? Hvor skal jeg gå? Hva er det jeg tror på? Og naturligvis man reflekterer da, og det henter meg jo i tillegg. Og du kan si at da så begynte jeg å spørre meg selv, hvorfor er jeg muslim? Hva betyr det å være muslim? At jeg faktisk ikke hadde gått inn i dybden på hva disse begrepene betyr. Og da begynte jeg å lese Koran for første gang med oversettelse. Vi er født og oppvokst med å lære å lese på arabisk, mashallah. Det er veldig viktig også å forstå dette her. Så når du forstår din din, det vil si din religion islam, da så får du en ny åpenbaring. Sånn som du føler deg nesten som en revertitt, og det er det det blir at du vender tilbake til Allah. Så derfra så har jeg bare vært aktiv nummer en med min egen sjel, og naturlig så sprer lyset. Når du tenner på et lys, så vil det kaste lys i alle felter og rom som er mulig. Og det er, jeg vil bare at folk skal kjenne på den samme gleden og samme freden som jeg kjenner innvendig utover. Så da arbeidet har vært både innenfra i moskéarbeid. Disse to gutta er også mine elever tidligere, og mashallah, de også ble mine lærere i tillegg. At vi hadde samlinger og drev sammen med Imam Saab oppå her. Og så har det vært ulike arbeid utover. Du kan si litt politisk arbeid som handler om det muslimske miljøet. Så jeg har vært med på å stifte Muslims Dialogforum. Hatt debatt, eller dialog da, egentlig, med Sian og disse, og det gjorde at de stoppet koranbrenninger. Jeg er fast muezzin, altså kaller adhan i Fjell Moské. Altså driver med opplegg der hver uke selv, mashallah. Så drivet med Dawa-arbeid med mashallah Yusuf Dawa. Benyttet muligheten her og tatt shahada med et par. Så ja. Mashallah. Det er litt det du sa der, var at det der med at først og fremst så er vi alle muslimer. Jeg tror det er noe mange glemmer altså, faktisk i hele verden. Det er man ikke, la oss si, bak India. Folk tenker bak India, men tenker ikke, kanskje begge er muslimer. Eller bare selve mennesker da. Så det er jeg likte det du sa der, altså. Man er først og fremst muslimer da. Ja, så temaet i dag er hvordan det er å liksom vokse opp i et annet samfunn enn det islam. Så kan du fortelle litt hvordan det har vært liksom, når noen kommer og spør deg, er du terrorist eller noe sånt? Man hører det om hverdagen. Hva var dine følelser når noen sa det? Mashallah, det er et veldig fint spørsmål. Man må tenke at dette er ikke noe nytt. Selv profeten sallallahu alaihi wasallam, han var det perfekte mennesket. Som Allah sier i Koranen, et eksempel og godt eksempel å følge. Så dette er ikke noe nytt. Det som er viktig er at du oppfører deg da som profeten sallallahu alaihi wasallam. At du er på ditt. At du vet ditt, og det du ikke vet, du går og finner ut. Og da, etter du finner ut, så forklarer du med fine manerer.
at så står det i Koranen at du når disse sier ord som treffer deg, som gjør vondt, sårende ord, så bare går du forbi med fred og sier salam. Så det jeg har gjort i min erfaring er at på skolen for eksempel, da, så husker jeg en jente som i religionsklassen hadde masse kritiske spørsmål. Og da lurte på, ok, hvorfor er, hva er dette med hijab, og hva er dette med liksom, verden, hvorfor er det ondhet i verden, og så hva med disse terrorister, hvorfor er det muslimer som drikker, og disse og datten. Så sakte men sikkert gikk jeg tilbake, og da begynte egentlig min egen reise, og egen kunnskap på å se faktisk hva, min, hva islam virkelig er. Og ofte så går det veldig greit når du forklarer. Det er viktig å forstå at man skal forklare og gjøre sin del, til å få den beskjeden over. Men det at den andre tar imot, det er helt opp til dem. Det er viktig at bare du gjør din jobb og forklarer ordentlig. Du er riktig budbringer. I samme klasse så var det en annen jente da, som også stilte litt spørsmål. Men fra å være kritisk så var hun litt mer og mer åpen etter jeg fant svar. Og jeg fikk også sånn, åja, det er faktisk det hijab betyr. At det er for menn og kvinner og... Det er sånn det skal dekke til, så, sånn er retningslinjer. Så ble hun interessert. Hun ble med å se fredagsbønnen jeg ledet på videregående. Og så, spurte hun, ok, kan jeg være med og se litt? Ikke sant? Så sakte, men sikkert kritisk til faktisk være åpen og ærlig. Og dette var, hadde ikke jeg noen intensjoner om å liksom gjøre eller komme videre med hun. Hun bare valgte selv. Så hun på bønnen, og etter bønnen, hun var emosjonell og sa at jeg visste at dere synger uka der igjen, så sa han, kan jeg bli med og be? Subhanallah. Og denne jenta er i datidens Martin Ødegaards partner. Så man vet aldri hvem, som, hvem det kan være og ikke. Så ikke døm den som kommer til deg og er veldig, veldig kritisk. Bare tenk at ok, jeg gjør min jobb. Plutselig så snur det. Så ja, som Allah har sagt, at han velger selv hvem han vil som skal bli muslim. Akkurat som Hazrat Umar alaihissalam hatet profeten på starten, når profeten sa han var profet. Og så til slutt ble han en av de beste muslimene, og en nær sahaba av profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkurat han jeg tenkte på. Ja, veldig kjent. Så, bror, når du går på disse dialogene, hva får du mest gode tilbakemeldinger, eller dårligere da? Hva slags tilbakemeldinger får du liksom? Du kan si at det er en fin blanding. Det er veldig viktig at når du gjør den jobben selv, så skal du sitte med en god hjerte for deg og tenke, ok, Allah, jeg kunne gjort det bedre, men jeg prøvde mitt beste for å gjøre mot deg. Så alt handler om intensjon. Når du kommer på det med resultater utenfra innover, da har jeg fått både liksom, jeg lurer på om jeg har fått liksom dødstrusler på Sians egen sider, som de har nå lukket liksom kun for egne medlemmer. Jeg har fått tilbakemeldinger der de tenker, oi, dette visste jeg ikke om religion, dette var et nytt perspektiv. Bare husk at de fleste som konverterer, 70% tror jeg, er kvinner. Men det er det argumentet mange bruker ofte og sier til meg liksom at det er kvinneundertrykking, det er ditt sånn og datten. Da sier jeg at ok, bare prat med disse kvinner da, som har valgt denne islam selv. Så det er blanding av reaksjoner. Bare, jeg tenker det viktigste er å tenke på hva du gjør som en jobb. Ikke gi dem en grunn til å bli rasister eller islamofober. Det er det siste vi vil. Og det er dessverre en liten svakhet hos oss muslimer. Du sa også at du har vært med å stifte noen organisasjoner. Kan du fortelle hvilken og hva dere jobber for? Muslimske dialogforum stiftet vi for å danne dialog både blant muslimer og ikke-muslimer, andre religioner. Fordi dialog er en stor del av vår religion. Og det var mest aktiv i covid-tida, men så hadde covid liksom på en måte bremsa mye da, når det gjelder det arbeidet. Ellers har jeg vært med noen brødre i Norwegian Youth Center, som er egentlig et sosialt tilbud, uavhengig av religion og bakgrunn. Og det er også en del av vår islam, å ta vare på miljøet vårt, ta vare på naboen, uavhengig av deres tro. Jeg har vært med i styret i Fjellmasjid, eller offisielt er Islamic Culture Society. Så vær med der og på en måte bidra i moskémiljøet. Fått muligheten her i Drammen Moské, på en måte å drive innenfor det muslimske miljøet arbeid. Så det, du kan si at det handler både i islamsk kontekst,
i muslimske miljø, og utover det i samfunnsmessig. Ja, så du sa at du startet på videregående, og du fikk møte på islam, at du ville, du liksom søkte deg inn enda mer. Liksom, hva var liksom bakgrunnen for det? Hva fikk deg til å begynne å søke? Det for meg så var det mye med at jeg tok realfag. Så jeg begynte å ta kjemi, biologi, fysikk, R-matte og S-matte. Og det naturlig man begynner å stille spørsmål. Hvis man virkelig tenker på sitt liv, og virkelig til og med har et ego, som man kan si at man tenker, ok, hva skal jeg gjøre, hva det jeg vil? Man tenker på sine egne lyster, at hvorfor holder jeg tilbake, hvorfor det ditten og datten? Så da, hvis du et sunt menneske, så møter du en vegg faktisk, naturligvis, og stiller kritiske spørsmål. Og hos meg så var det mye med naturvitenskap å gjøre. Og etter hvert ble det filosofiske spørsmål, teologiske spørsmål. Men det at jeg faktisk satt der og tenkte at jeg har kun ett liv, og jeg setter stor verdi i mitt eget liv. Enten om man egoist eller altruist. At man tenker liksom at godhet av menneskeheten. At man tenker på det gode, at jeg vil godt, jeg vil gjøre noe ut av livet mitt, og hva det beste jeg kan gjøre? Og da tenkte jeg at dette her jeg er kjent med fra islam, fra barndommen, jeg har noe henge knagge på. Og utover det så ble jeg stilt spørsmål, kritiske spørsmål til meg selv. Og da tenkte jeg at jeg kunne også vært som denne personen på andre siden, og vært kritisk og spurt spørsmål ditt og datten. De spør meg, la meg spørre videre. Spørre imam sahab, spørre de muslimer rundt meg, både unge og eldre, begynne å søke. Så der begynner reisen. I islam må man bare spørre, altså. Vi vet aldri hvor mye det er. Det er så mye man må lære i islam, så det er bare å spørre, altså. Ja, så det er masse man lærer gjennom hele livet. Kan du fortelle noen erfaringer, noe du har lært gjennom hele livet? Et eksempel som jeg tenker på var i år. Når vi Drammen Norwegian Youth Center hostet iftarfester hver fredag, på tre fredager på rad. Så det var den jeg ikke skjønte så godt, men jeg tenkte at jeg vil gjøre han mer kjent med Allah. Så jeg tok han med og inviterte han. Han ble med, mashallah, kledde seg veldig fint. Og der så holdt jeg på med arbeidet, driv med mat og litt sånn, og tok man på siden og pratet litt, ok, dette det vi opplegger, dette ramadan og ditt med maten. Og så gjorde jeg dette andre gang også, og tenkte at ok, jeg skal bare få han med og gjøre mitt arbeid, for jeg var litt opptatt. Men tredje uka, som var siste middagen, så spurte jeg han til slutt, hva synes du om islam? Han sa, bror, jeg tror jeg muslim. Uten at jeg hadde sagt veldig mye, det handlet mye om handling. At man må ha handlekraft i det som ligger på innsiden, at det kommer ut. Og derfor så spurte jeg litt videre, og så han sa at ja, jeg har følt meg egentlig muslim i en stund, og ditt og datt, og nå dette bare bekrefter, og da alhamdulillah, jeg tok shahada med han. Så shout out to Max, nå Maxud. Så den opplevelsen viser meg liksom at islam har veldig mye praktisk i seg. Sånn at det er ikke bare en spirituell reise, men Allah vil det beste for oss, mentalt og fysisk samtidig. Så det er bare godhet i vår din islam. Det er meningen med livet, og det er våre retningslinjer som vi bruker i verden for godhet. Så, bro Ahab, vi har spurt deg mange spørsmål nå. Har du noen spørsmål til oss? Nei, jeg bare lurer på, går det bra med dere i dag? Ja, alhamdulillah, det går veldig bra i dag, altså. Det er det viktigste. At man spør om man liksom ringer hverandre, man sender hverandre melding, man har brorskap sammen. Det er islam. Det er ekte islam for å faktisk gå og ut og handle. For Allah sier i Koran at tror dere at dere kan si at dere tror, uten at dere blir testet. Så ting ligger ikke bare på tunga og innover, men at det må også komme ut. Og samtidig kommer gløden innover. Så bare mitt veldig simple spørsmål var det. Det er veldig viktig, det er veldig god fellesskap med alle sammen man er rundt da. Ja. Så i forrige episode, når vi hadde en gjest, så hadde vi med Nasser, og han sa at vi aldri skulle glemme Palestina. Så vi skal aldri glemme Palestina, så derfor skal vi begynne å spørre nesten alle våre gjester. Hva du synes om Palestina, hva skjer, kan du fortelle litt om? Hva dine tanker om det?
Igjen, dette ikke noe nytt. Muslimer siden dag 1 og videre har blitt undertrykt. Profeten sallallahu alaihi wasallam var det perfekte eksempelet igjen, og selv han hadde fiender. Ikke sant? Så når det gjelder til en konflikt som på en måte er utbredt politisk, geopolitisk, andre interesser, og så er det religiøst. Det er veldig mye som ligger der. Så det jeg i hvert fall kan si noe på, er at vi må se på disse som blir undertrykt, og se hvordan er det de håndterer situasjonen. Hva er det som virkelig foregår i livet til folk som har det hardt og tungt? Bare i går så jeg en video av en person som ropte at Allah er det eneste jeg trenger. Han hadde et sitat fra Koranen, og de spurte, ok, hva skjer? Hva skjer? Fordi han ropte høyt, og han var veldig sånn gira, men glad. Han hadde mistet sin bror i et bombeangrep. Og så er det en annen som har mistet de fleste partene av familien. Du ser at dems iman. Så den viktigste lærepengen, uavhengig av liksom alt det som foregår rundt disse politikerne og konflikten, se på disse videoene og se hvordan de har det, og hvordan håndterer de det. Og så reflektere litt over eget liv. At de blir testet på en veldig spesiell måte, som vi ikke kan sammenligne oss med, men også reflektere og tenke at ok, jeg skal også i graven uansett. Det er ingen garantier. Så bruk dette som en lekse, en gyllen mulighet. Gjør mye dua, og reflektere. Det er det viktigste. Det er viktig. Det eneste garantier alle har gitt er at alle skal i graven. Så, riktig, sadakt. Bro Wahab, vi kommer litt nær på slutten, så det siste jeg vil spørre deg er, har du noe budskap til ungdommen som ser på det? Jeg tenker å si egentlig det samme jeg sa til meg selv. Tenk over livet deres godt og nøyaktig. Dere har bare én sjanse i livet. Hvis dere er så opptatt av dere selv, og man tenker så mye over sine egne lyster, bare husk at Jannah er vår akhira, inshallah. Så tenk litt over hva som gir virkelig glede, hva som gir deg verdi, hva som gir deg verdi som et menneske, sjela di, har et sted å oppnå. Så mitt tips egentlig er å bare studere islam mer og mer, for Allah har bare satt til godhet. Det er bare vi som velger hvor mye godhet vi vil ha i livet vårt. Resten, khair. For Allah sier i Koranen at et liv uten Allahs dhikr, det vil si også et liv uten å huske Allah, er sannelig et liv i depresjon. Så det er det jeg sier, at vi må huske når vi leser Koranen, så vi har lært mye av det å lese på arabisk, men det er også viktig å forstå. Jeg skal gi et eksempel. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas. Ya ayyuhan nas. Qad ja'atkum mau'idatun min rabbikum. وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Allah sier i Koranen, å menneskeheten, det har kommet til dere instrukser fra de Herre. Heling for hva som er i brystet, og veiledning og nåde for de troende. Så dette er beskjeden som Allah gir direkte, og jeg bare videre formidler dette som et budskap, at les Koran, forstå den, studer den. Det er det som er på en måte kjernen av oss. Og det er Aisha radiyallahu anha sier om profeten, at han var levende Koran. Den levende, the walking Koran. Så da bruker vi også profeten sunna. Så se på dette, studer det, og se virkelig hvor mye nytte du får dette i ditt praktiske liv. Også at dette er en ultimat mening i akhira, i etterlivet, i al-jannah. Ja, så vi har også laget en episode om Koranen, som du mashallah vet, og vi sa at Koranen er, vi sa det også i denne episoden, men jeg vil si det på nytt, at Koranen er en guidebook for hver menneske. Guide for alt sammen. Ja, ja. Mashallah. Så det er det, og det er mange hadiser om hvor viktig Koranen er, og
hvis jeg husker en riktig, eller der Mahfum al-Hadra Alisa, at om jeg mister mitt esels tråd, ja, så vil jeg gå i Koranen for å lete etter den også. At Koranen så viktig. Så tusen takk for at Wahab kunne komme, og vi tok litt tid for oss. Nå skal jeg gå og lese Asr. Så vi håper dere har likt denne videoen. Ja. Inshallah Allah, vi skal lage enda en video neste uke. Om Inshallah. Det kommer, og det har vært meg Mahmoud. Og meg Subhan, og husk, ikke glem å subscribe, like, del, og følg oss på TikTok også. Så får dere nye updates. Men det er oss, så Allah. Allah Hafiz.